Her ser du en helt genial hanske til posteringsjegere. Du tar den bare på da. Du har snølås, du har et ekstra rom, og du har også muligheten til å legge i en varmepose. Du sitter på post. Du er god og varm, og med eneste gang som det skjer noe, så er du fremme. Ikke noe kluss med tjukke hansker og fingre i avtrykkebøyler og sånt noe. Full kontroll fra første sekund.